Hallo, hallo YouTube, velkommen til en splitter ny episode av Ludvig spiller Survival Games på The Hive. Og ja, her har vi Call Me Rich. Han, enten så heter han Rich, eller så er han rik. Og jeg har alltid lurt på de stigene her, sånn. Er de feilplassert, eller er det meningen at de skal være her? Det er så random. For de ser så bugget ut på den siden her, sånn, for her sånn er de synlige, ikke sant? For de har ikke... De har liksom ikke noe bakside stigende, de har ikke noen teksturer på baksida. Det vil si at de er usynlige på den ene siden, mens her, sydsen. Ja, det vet dere sikkert. Men jeg skjønner ikke hvorfor de står her. Jeg har aldri skjønt det. Kan noen please forklare hvorfor de stigende er her? Det er bare teit. Jeg skjønner det ikke. De har brukt stiger her og se, men ja. Drit nå i de stigende, Ludvig. Bare drit i det, ok? Du trenger ikke å... Wow. Åh, jeg elsker den banen her. Skal vi se, det er ingen sånne premiums-folk her nå. Jeg vet ikke om det er bra tegn, dårlig tegn, eller hva det enn er. Men jeg håper at jeg vinner denne runden. For jeg har en taktikk. Jeg skal løpe rett bort til den hula der, etter at jeg luta spawn. Så spawn, hula der borte, og så opp i det store treet hvis jeg overlever så lenge da. Det er i hvert fall ruta jeg skal ta, og så eventuelt gjøre andre ting hvis jeg rekker det da. Jeg vet ikke, er det ikke sånne, hva heter de bra skistene, er det Tier 2 chest, er det ikke det det heter? Eller Tier 2 skiste på norsk. Kom igjen, nå ble det litt sånn stille her. Det var dritt tightet. Flyttet stil. Brenn! Nei, jeg bomma. Brenn! Nei, nå må ikke jeg... Nå må ikke jeg bli sånn forvirret av han. Shit. Løp, Ludvig. Ikke snu deg. Løp. De der er sikkert ute etter... etter de kistene i hula, regner jeg med. Pøblene. Så jeg må være veldig rask hvis jeg skal rekke bort dit. Kommer en jævel bak meg også, jeg. Han følger ikke etter meg lenger. Den hula er min, altså. Jeg skal få lute den. Er det en sky? Er jeg så høyt oppe? Det er jeg faktisk. Så rart. Den banen her er tydeligvis dritlaget opp i lufta, den. Ja. Jeg skal ikke klage på det, jeg. Sikkert bare kult. Det er en sky. Hvorfor er jeg på skyer, egentlig? Det er litt sånn disturbing å ha på skyer. Og så er det inni her. Det var bare dritt her, jo. Er ikke det her sånn bra skister? Der skjer. Det var ikke mer? Nei. Bedre hjelm. Det er nice. Ok, vi bruker det så der. Jeg har bare veldig lyst til å skru av den music. Nei, jeg skal selvfølgelig gå på video settings, cloud off. Sånn. Sykt mye bedre å se nå. For jeg vet at det er også det skiste i toppen av det treet her. Hvis ikke jeg husker helt feil. I hvert fall det siste jeg spilte det. Det er ikke sikkert noen spawner hver gang, jeg vet ikke. Hva vet jeg om Survival Games? Jeg er som sagt noob. Som jeg sikkert har sagt i flere episoder enn det jeg har. Skal vi se, jeg husker ikke engang hvordan man kommer seg opp hit. Der er det faktisk det siste. Og der, ja. Nei, det var bare dritt. Eller det var mat, da. Det var mat og en øks, eller hva det var. Har jeg leggings? Det har jeg. Dritt det var, da. Kan jeg ikke få noe nytt, da, så jeg ikke har den siste? Ja. Det treet var jo gullgruve. Ja. Steinsverd er greit å ha. Er det ikke det da? Hvordan kommer vi oss opp her? Må vi slå oss opp her nå? Jeg liker det at jeg stilte spørsmålet før jeg begynte å slå. Ok. Og så er det vel opp her sikkert. Hvor er skjørsta mi? Jeg vil ha en ny skjørste. Sikkert den siste på toppen her også. Det må det vel være. Det er ingen under meg. Nei, ok, nice. For det treet kan ikke begynne å brenne hvis noen tar flintet stil på det. Det kan det vel ikke. Da er jeg i hvert fall fucked. Men la oss ikke tenke på mulige måter å dø på. La oss tenke på hva som er på toppen. La oss tenke positivt. Kanskje det er en diamant? Eller tre diamanter? Ja da, her var det good stuff. FF er lik force field. You don't say.
Går den å hoppe ned herfra, eller? Det gjør det. Vi kan hoppe ned her. Skal vi spise litt mushroom-supp. Han gir seg mushroom-supp. Det er en kiste der også i vannet. Sikkert tatt, men lov å hoppe på at han ikke er det. Den var faktisk ikke tatt. Men ja, jeg har body. Det jeg mangler er egentlig sko. Og jeg har ikke noe sko. Jeg har ikke sko. Jeg vet at det er veldig mange episoder som jeg har måtte spilt survival games, og så bare, jeg har ikke sko, og så driver jeg, har sko i, så har jeg liksom bedre sko, eller har jeg sko i inventory og sånn. Det er egentlig veldig teit, jeg vet det. Det har skjedd meg tusenvis av ganger. Og egentlig ganske teit, ja, jeg vet. Den der, er det en bra kiste? Sånn, da jeg kan finne iron gear, slash diamanter, slash andre ting. Jeg håper i hvert fall det. For jeg vil egentlig ikke dø. Jeg har lyst til å vinne Survival Games i dag, jeg. Skal bare kaste frem av det der, for det var noe ordentlig dritt. Flyttens stil er vel greit å ha. Steinøksa gidder jeg ikke å kaste frem av, for det kan andre plukke opp. Nå kan jeg legge frem av litt dritt, da. Sånn, ordentlig dritt. Det der er faktisk bare dritt, det som ligger oppi her nå. Sånn, det har alt dritt til lagt oppi. Jeg har lyst på å bue igjen nå. Det er det eneste jeg har lyst på nå. Og så har jeg lyst på bedre iron gear selvfølgelig. Og bedre sverd, kanskje. Det er det jeg har lyst på. Alt det andre er bare crap. Så det trenger jeg egentlig ikke. Det er ikke noe vits å gi meg den gang. Er den båten der bra lute? Får man bra ting her? Det kan dere gjerne skrive i kommentarfeltet. De som vet i hvert fall da. Er det bra items på denne båten? Eller er det bare crap? Jeg tror det bare er crap her. Hvor er de neste bra kiste på denne måten her? Jeg vet at det er noen inni en andre hula her også, sikkert. Det pleier å være der hvor det er sånn feller og slike ting. Så det pleier å være bra støff. Hvis jeg har forstått Survival Games, så er det i hvert fall sånn. Her var det bare dritt. Vi tar det med oss. Ja. Da jeg først finner sånn dritt i kister, så må jeg plukke det opp, jeg. En stek er faktisk ikke dritt. Han der skal jeg drepe. Han så ut på sånn typisk hackige fyr. Jeg vet ikke hvorfor. Ok. Du bomma hardt der, ass. Kom her, da. Oh, shit. Nei, nei, ikke skyt meg! Jeg har vært snill, gutt! Shit, et halvt liv. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg skal si det, men jeg skal si det en god del ganger. Sorry hvis dere blir lei. Åh, fuck! Er han bak meg da? Han følger faktisk etter meg, ja. Dummingen. Hater han. Slutt å følge etter meg. Det der er ikke snilt, altså. Han er dritrask, jo. Han klarer ikke å ta igjen meg hvis han driver å skyte med bua si og sånn. Ok, vi gjemmer oss her. Han er dum nok til å gå på det der, tror jeg. Vi må overraske bakfra. Ok. Ok, vi er klare nå. Ok. Vi må ta han bakfra. Hvordan? Hæ? Fuck! Det var nesten. Det var nesten. Hva er det for noe? Så var det games match recap. Games played 1. Crates åpnet 19, deaths 1, total points minus 19. Det vil si, hva det er fra denne matchen. Ok, jeg sier. Ja, men dette har vært Survival Games, folkens. Husk å trykke på liker hvis du vil ha mer Survival Games. Og så snakkes vi vel i neste Survival Games episode. Eller en annen serie hvis du følger på flere serier enn bare Survival Games. Det håper jeg selvfølgelig du gjør. Da er du i så fall kul. Selv bare på Survival Games-serien min, så er du er kul da også, men du er ikke like kul. Om du skjønner. Men jo, tusen takk for at du følte med på denne episoden. Husk å trykke like, husk å trykke abonner om du ikke er en abonnent, så snakkes vi. Ha det bra.